ikke gjøre dette pulsen da. Nei, vent. 1, 2, 3. Men det er jo som... Jeg må bare kjenne en gang til. Nei! Jeg må være sikker på hva jeg går til. Det er jo fitte kaldt, Sepp! Hopp uti! Nei, det er ikke da. 3! Opp. Faen! Du sa det ikke var kaldt, du, Sindre! Ah, sing! Nå blir jeg din tur.